Antektsmikken. Kom så sjekk det her da. Yo, så sjekka. Jeg her for å vise deg noen bar som det, og kunne være litt grei, for jeg fant ut at det rapper jeg vil bli, men ikke sånn der som bare prater G. Shit ass, da må jeg skrive mye tekster, nesten like mye som det jenter tekster, men jeg flekser muskler og drar damer som faen. Gjør som onkel P og heller i meg noe tran. Shit man, jeg den feteste rapperen. Kjeft før jeg slapper, nå pass meg før klapperen. Så nå vet jeg alt frem til mye lett. Må passe på at ikke flowen blir fatt så kjapt at jeg ikke klarer tempoet, men hør folk TSC kjempegode. Skulle tro at det var ugler i mosen. Kan noen hjelpe før han setter overdosen? Høres ut som dette noe yo-yo. Høres ut som han kan flow. Vil se han med på show, for dette noe skikkelig yo-yo. Høres ut som dette noe yo-yo. Høres ut som han kan flow. Vil se han med på show, for dette noe skikkelig yo-yo. Jeg slapp for å lage whack rap. Liker mye bedre og ikke bare snakke crap, så bruker heller klikken for å stappe inn pikken. Vil du heller ha ned kjeften for å stoppe hikken? Innimellom selv om det strømmer deg imot, må du vite at alt rot snur seg og forsvinner. Som kvinner, jeg strekker, jomfru vinner på. Skal alt gå, for det hjelper ikke med en joe. For flow og rap trengs det tro og ro. Selv om denne biten ikke klarer å stå i ro, så skal jeg prøve å få kontroll tilbake. Hør på teori og ta passen langs taket. Jeg har ikke hake, tror du ikke jeg vet det. Jeg har blitt kalt siden helt siden Easy fant å se. Du må